Hei sånn, folkens! I dag nye muligheter. Det har vært SMC sist nå. Men været har plutselig, det har ikke vært mye å gjøre. Og jeg har drivet at surret ut med noen andre ting, altså da blir det ikke så mye videoer her. Nå skal jeg få være med, det er søndag i dag. Det er søndag den 20. mars. Så vinteren er absolutt på halv nå. Normalt sett så hadde jeg ikke kjørt på søndager, men når det blir utkalt så gjør det uansett. Det begynner å bli spår, så jeg skal ta ned noen julespor. Og da er det noe forståelig, for nå har det vel vært varmegrader døgnet rundt, så da... Da er det vel det det er da. Vi skal ned i bygda som vanlig. Du kjører jo der du har kunder, så... Kunden min er nå nede i bygda, så da har vi en liten halvtime. Ja, vi har over en halvtime kjøring nå faktisk, for nå begynner tælahiva å komme opp. Heldig som jeg er. Det var litt fort kanskje. Folk kjører noen idioter etter veien her, vet du. Nei, til 60-80 sommer her. Men vi vet jo da, vi som kjører traktorer her, for vi kjører jo sakte. Da har vi stundet av å stoppe og sånt da. Du får mye lyst til å gjøre det du vil, men står jeg rolig så er det ikke min skyld i vanske. Haha! Ja, skrapa deg. Det blir litt fort film ned til... Ja, det heter Smeemann der da. Det blir litt gasspunn ned dit, og så... Og så er det... Kjører vi kanskje på over litt på Huggu, og etter kommer opp på Huggu, og etter på bakruta kanskje, så må vi se. Regner med en kortere timer. Og så hvis det er at noe... Er at noen filmer kommer imot, så skal vi se om vi... filmer litt mens jeg tar vegen hjemme også. For nå er vegen hjemme dårlig, og da er så på vegen i Smeemann dårlig da. For de bor litt, det er jo lavere helles. Så da vet vi til erfaring da at det der er det mildere. Da er det ikke sant. Da kjører vi raskpinn fra her til det skjer, og så ned. Så da kobler jeg en halv meter øven, og så er vi fremme på 0-3.